setter jeg litt av den brusflasken. Ikke det. Så skal pappa riste litt, eller noe galt. Så åpner den dibbelfor. Det kommer til å bli et uheller. Jeg bare venter på det. Tror du det? Den waiting for it to happen. Jeg liker det. Da er det litt sånn at du får ta bilde av det når du... Kalle. Mariam. Jo. Ok. Og så er det rolig, Elisa. Litt sånn. Ikke prøve. Ja, nå prøver jeg. Ja, nå må vi åpne. Må passe deg da, at det ikke er noe fan i ansiktet, gutta, jente. Bare li av oss og brøk her. Pappa, du kjenner til her hvis du brøk her. Flaggovertak. Overflenartig. Kan vi la først? Kan de få sove? Nei, de våkner. De som kjører bilen.